Dialog 31, TV. Hør godt etter. Vær så snill å slå på TV-en. Hvilken kanal? NRK. Det er altfor mange kanaler. Skru opp lyden litt. Ser du ofte på TV? Når jeg har tid. Hvilke program foretrekker du? Jeg er interessert i sport. Jeg synes det er for mye sport på tv. Jo jo. Jeg ser også på Dagsrevyen. Jeg er mest interessert i musikk. Pop eller klassisk? Jeg liker best klassisk musikk. Det gjør jeg også. Ord og uttrykk, lytt og gjenta. Hvilken kanal? Kanaler. For mange kanaler. Det er altfor mange kanaler. På TV. Ser du ofte på TV? Foretrekker du. Hvilke program foretrekker du? Sport på TV. For mye sport på TV. Det er for mye sport på TV. Jeg synes det er for mye sport på tv. Musikk. Interessert i musikk. Jeg er mest interessert i musikk. Klassisk musikk. Best klassisk musikk. Jeg liker best klassisk musikk. Lytt til dialogen én gang til. Vær så snill å slå på TV-en. Hvilken kanal? NRK. Det er altfor mange kanaler. Skru opp lyden litt. Ser du ofte på TV? Når jeg har tid. Hvilke program foretrekker du? Jeg er interessert i sport. Jeg synes det er for mye sport på tv. Jo jo. Jeg ser også på Dagsrevyen. Jeg er mest interessert i musikk. Pop eller klassisk? Jeg liker best klassisk musikk. Det gjør jeg også. Nå er du venn og skal snakke med Anne. Vær så snill å slå på tv-en. NRK. Skru opp lyden litt. Når jeg har tid. Jeg er interessert i sport. Jo, jo, jeg ser også på Dagsrevyen. Pop eller klassisk? Det gjør jeg også. Ord og uttrykk, lytt og gjenta. Mye. Vanligvis. Sjelden. Aldri. Hvilken type? Hva slags? Hvilket? Vitenskap. Nyheter. Informasjon. Underholdning. Dialog 32. En presentasjon. Hør godt etter. Å, oh, der er du! La meg få presentere Kåre Hansen. God dag. Gleder meg. God dag! Ben har fortalt meg så mye om deg. Ikke noe ufordelaktig, håper jeg? Han har bare sagt pene ting om deg. Takk for det. Jeg mener det virkelig. Du er altfor snill. Slett ikke. Jeg fortjener ikke så mye ros. Det er ikke noe stygt å si om deg. Vel, jeg er nå ikke så sikker på det. Ord og uttrykk, lytt og gjenta. Presentere Kåre Hansen. La meg få presentere Kåre Hansen. Virkelig. Jeg mener det virkelig. Slett ikke. Å, si om deg. Lytt til dialogen en gang til. dialogen gang Å, der er du! La meg få presentere Kåre Hansen. God dag. Gleder du meg? God dag! Ben har fortalt meg så mye om deg. Ikke noe ufordelaktig, håper jeg? Han har bare sagt pene ting om deg. Takk for det. Jeg mener det virkelig. Du er altfor snill. Slett ikke. Jeg fortjener ikke så mye ros. Det er ikke noe stygt å si om deg. Vel, jeg er nå ikke så sikker på det. Nå er du Ben og skal snakke med Anne og Kåre. Å, der er du. God dag. Gleder du meg? God dag! Hvem har fortalt meg så mye om deg? Ikke noe ufordelaktig, håper jeg? Han har bare sagt pene ting om deg. Takk for det. Du er altfor snill. Jeg fortjener ikke så mye ros. Vel, jeg er nå ikke så sikker på det. ord og og uttrykk, lytt og gjenta. Har du hilst på? Jeg vil gjerne få presentere. Får jeg presentere? Jeg er helt oppriktig. Jeg er helt ærlig. Det er sannheten. Negativt Nedsettende Positivt Fordelaktig. Dialog 33. Å få besøk. Hør godt etter. God dag. God dag, fru Berg. Kom inn! Takk. La meg ta kåpa di. Var det vanskelig å finne fram? Det gikk greit. Er det første gang du er her i byen? Neida. Jeg har vært her flere ganger. Kan jeg by deg noe å drikke? Takk. Gjerne. En kopp kaffe eller te, kanskje? Jeg tar gjerne en kopp te. Bare et øyeblikk. Jeg skal sette på kjelen. For ei deilig kake! Vil Anne ha noe ja, hun vil gjerne ha noe å drikke. Hva vil Anne ha å drikke? Hun vil gjerne ha en kopp te. Ord og uttrykk, lytt og God dag, fru Berg. Kom inn! Kåpa di. La meg ta kåpa di. Og finne fram. Vanskelig å finne fram. Var det vanskelig å finne fram? Du er her i byen. Første gang du er her i byen. Er det første gang du er her i byen? Noe å drikke. By deg noe å drikke. Kan jeg by deg noe å drikke? Te, kanskje? Kaffe eller te, kanskje? En kopp kaffe eller te, kanskje? Bare et øyeblikk Sette på kjelen Jeg skal sette på kjelen. Lytt til dialogen en gang til. God dag. God dag, fru Berg. Kom inn. Takk. La meg ta kåpa di. Var det vanskelig å finne fram? Det gikk greit. Er det første gang du er her i byen? Nei da. Jeg har vært her flere ganger. Kan jeg by deg noe å drikke? Takk, gjerne. En kopp kaffe eller te, kanskje? Jeg tar gjerne en kopp te. Bare et øyeblikk. Jeg skal sette på kjelen. For ei deilig kake! Nå er du Ben og skal snakke med Anne. God dag. Takk. Det gikk greit. Nei da. Jeg har vært her flere ganger. Takk. Gjerne. Jeg tar gjerne en kopp te. For ei deilig kake! Ord og uttrykk. Lytt og gjenta. Hatten din. Paraplyen din. En kopp kakao. En kopp sjokolade. Et glass brus.